Yes, vi hadde det her. Vi så på det før timen. I forrige time. Før timen. Så det vi skulle gjøre, det var at vi skulle konstruere noen sånne sensitivitetsfunksjoner for det her beslutningstreet. Vi hadde to beslutninger. Selvfølgelig, det her er jo, den er jo nesten, det er jo en triviell en. Men den største beslutningen det ligger jo her. Så tror jeg rotet bort det kryttet jeg hadde, så jeg hadde nyttet. Så vi starter med å, litt lite tavle altså, men i alle fall vi starter med, vi kan kalle den stor. Selvfølgelig, det er en funksjon av sannsynligheten. Og da er jo det her forventningsverdien dersom vi velger å bygge stort. Så vi kan jo start her. Jeg ser at det er, må jo ha med den 0,3 ganger minus 2. Det er jo en sannsynlighet at vi kan ta på. Den er jo lik for begge de alternativene her, men det er jo snakk om dersom det her har vært et reelt alternativ, så må man jo vurdere den her. Så vi tar med hele pakka. Så er det jo 0,7 i sannsynlighet at det her blir, at det her går bra. Og vi velger å bygge stort. Det var vel 36, nei 30, ja. Så da blir det da 30 ganger P pluss minus 6, 1 minus P. Løser vi ut det, så blir det minus 0,6 pluss 0,7 36P minus 6. Det er jo bare enkel algebra. Og vi gjør det samme for det hvis vi velger å bygge lite. Så jeg vet ikke hvor mange som skjer, så jeg begynner å skrive nedpå der. Så kanskje vi skriver nedpå her. Så bare skriver vi det rett ut, sånn som 0,6 pluss 0,7, så blir det 8p pluss 6. Nå har jeg bare løst den rett ut, men det er jo akkurat samme som vi gjorde på den store. Og det vi ser på er jo forventningsverdien, rett og slett, med de her forskjellige valgene. Du kan gå gjennom det bare steg for steg igjen, hvor vi skal se på den her, hva de enkelte bidragene her faktisk er. Som du husker, forventningsverdi er jo en sannsynlighet veid sum. Altså vi ganger sannsynlighetene med alle mulighetene vi har her. Så vi har den første, 0,3 ganger minus 2. Det var den der. Ja, vi gikk på stor. 30, altså 30 ganger P, som er sannsynligheten at vi får høy etterspørsel, ganger 0,7, som er sannsynligheten her. Og selvfølgelig pluss minus 6 ganger 1 minus P, ganger 0,7, som er bidraget fra den her. Samme gjør vi for den her med lav etterspørsel. Nei, eller bygge liten fabrikk, eller hva noe slags fasilitet det er snakk om.
Og da kan vi regne ut det her for forskjellige P da. Det er P sannsynligheten for etterspørsel. Så da vil det bli seende sånn ut dersom vi velger å plotte. For P fra 0, altså det er 100% sannsynlig at det er lav etterspørsel, opp til 1, og det er 100% sannsynlighet at det er høy etterspørsel. Og som vi ser, så det optimale valget da. For det første så kan vi jo se at det er aldri optimalt å stoppe i dag. Altså det som hadde en forventningsverdi 0. Du har alltid et alternativ her som ligger over 0. Du vil aldri vurdere det her, så det kan vi bare krysse ut med en gang. Men det er jo derfor vi må ha med den her, for å faktisk ha den trekk fra de kostnadene, så vi faktisk kan sammenligne med det alternativet også. Så det optimale da, i det tilfellet her, det vil jo være bygg lite hele veien her, og bygg stort når sannsynligheten. Jeg vet ikke, jeg kan 0,55 et eller annet rundt der. Jeg tror heller ikke jeg har... Nei, jeg har ikke regnet det eksplisitt, men det er jo bare å finne ut når de her to funksjonene er like, så besetter de like hverandre og løser ut for P. Så finner du det her kryssningspunktet, hvor dersom denne sannsynligheten er under, så er det mest lønnsomt å bygge lite, og en over så er det mest lønnsomt å bygge stort. Så vi skal fortsatt ha den ta bort dem her. Vi klarer i hvert fall å se at den optimale løsningen den er veldig avhengig av denne sannsynligheten for høy etterspørsel. Så det vi har sett på nå, det er jo at det er denne som varierer. Kun etterspørselen, sannsynligheten for høy og lav etterspørsel. Hva om vi lar den her også variere, den er såpass usikker. Jeg antar at den kan være mellom 0 og 1 den også. Og som sagt, sånn som vi har sett nå, den her lineære etterspørselfunksjonen, den er alltid på formen her. A, som er noe konstant, pluss B ganger P. Det var jo sånn som vi hadde i stad her, og det var et eller annet P ganger en eller annen konstant, pluss en eller annen konstant til slutt. Dersom vi har den i to dimensjoner, da, så vil vi få den på den formen her. Jeg skal bare skrive opp den med en gang. F av P og Q, der Q også er en sannsynlighet, er lik A pluss B ganger P pluss C ganger Q og pluss en D ganger P ganger Q. Så den er ikke linjær lengre, den har en P ganger Q-len her til slutt som er ikke linjært. Selvfølgelig holder du en konstant, så vil det være linjært, men så det er litt mer komplekst, så vi kan jo bare sette opp. Sånn. Sånn som vi så i stad her nå,
på den här så är det sån sensitivitetslinje eller sensitivitetsgraf, ikke sant? Ja, så dersom vi nå går over til, for å ikke stå sånn i veien, så litt av tavlen. Når vi går over til to dimensjoner, så vil vi ha tegnet i 3D. Det er ikke, det ser jo ikke du noe sikkert, men jeg synes at det her er P bortover her og Q bortover her, så vil vi ha forskjellige verdier da, kanskje nå. Jeg vet ikke hva jeg skal forestille. Du vil få et plan da, i det rommet, som vil være denne sensitivitetsplanet. På eksamen så får dere ikke oppgave om å betegne et sånt. Det fungerer meget dårlig for hånd. Men i alle fall, da vil funksjonen være gitt på den formen her. Og vi kan regne ut de to. To alternativene vi får her også. Jeg vet ikke om jeg har regnet ut det fra før. Det har jeg ikke, så vi får ta det. Vi ikke garanterer at det blir riktig, men vi kan i hvert fall regne ut den sensitivitetsfunksjonen dersom vi velger å bygge stort, og det blir jo ikke så veldig mye annerledes enn det vi gjorde i stad. Vi har en funksjon, bygge stort. Den er avhengig av to variabler, P og Q. Så vi starter med den der, den var enkel, da er vi ferdig med pluss er lik 1 minus Q gange minus 2. Det er da forventningsverdien, eller den bidraget til forventningsverdien, av den her, den sannsynlighet 1 minus Q, at det ikke blir noe ut av denne forskningen, og det er en kostnad på minus 2. Videre, så er det en sannsynlighet Q, at det her går bra, så det blir Q. Jeg skal jo ganges med all her, så det blir, den her blir jo da P, eller vi kan ta 30 gange P, og så pluss minus 6 gange 1 minus P. Så jeg orker ikke å trekke sammen alle de P-ene og Q-ene, men det vi kan se er at vi har noe som kun avhenger av Q her, ikke sant? Vi har ingenting som kun avhenger av P i det tilfellet her, men vi har noe som avhenger av Q gange P. Q-en står utenfor her, og ganges med alle de P-ene her. Så i det tilfellet her så vil vi ha den her B-en vil være 0 i det tilfellet her, men vi ser fortsatt at den ikke er lineær. Så da kan vi få opp et sånn her sensitivitetsplan. Det er ikke veldig enkelt å se, selv om det ikke er som har plottet det for hånd heller, hvordan det her varierer. Selvfølgelig, her når Q er lik 0, så vet vi jo at da er jo sannsynligheten for at dette går bra, er lik 0, så denne er lik 1. Så da blir det jo, det ligger vel på minus 2 langs hele den randen her. Mens i det tilfellet her så er det 100% sannsynlig at du går her og at du går her. Så da blir det opp på 30. Så igjen, det er litt vanskelig å se, men der, hvis vi bygger en stort, bygger vi lite, så ser det sånt ut, sånn ut. Det der er ikke riktig. Det kan jeg si med en gang. Det der er ikke helt riktig.
Det ser jeg nå. Det er jo at dersom Q er null, så har det jo ikke noe positiv nåverdi. Det kan vel dere være enig i. Hvis det er null sannsynlighet at vi går opp her, så vil jo ikke dette være positivt. Så den er litt, jeg skal rette på den figuren jeg legger ut på front her. Men i alle fall bare for å vise at du får et sånt type sensitivitetsplan i tre dimensjoner. Og selvfølgelig det er ikke å sammenligne med, det er jo litt forskjellige akser og sånn her nå. Det er litt vanskelig å si hva som er det optimale valget i de forskjellige tilfellene. Så da, igjen så blir jo den her sikkert feil også, tenker jeg. Siden den andre var feil. Du lager et differanseplott da, der du tar den første minus den andre. Så dersom den her er negativ, så velger du liten, og dersom den er stor, så, eller positiv, så velger du å bygge stort. Selvfølgelig, dersom den totale forventningsverdien er negativ, så går du aldri gjennom med det likevel. Men det er hovedsakelig sånn du gjør det i to dimensjoner. Det er ikke tre dimensjoner. Det er ikke helt nødvendigvis like enkelt. Nå ser jeg jo som sagt at de figurene jeg har laget til den timen her ikke er korrekt engang. Så. Men som sagt, du vil ha, her har vi jo kontinuerlig skala her, så det er en diger matrise med tall som du må plotte på den måten her. Ja, det er litt så mye mer å si om det angående i to eller tre dimensjoner. Det som kanskje er enklere, som jeg ikke har gjort her, det er å ha noe som kalles konturplott. Altså hvis vi har, da vil det jo være bare i, jeg tror jeg tar bort det her nå, vi skal ikke bruke det eksempelet her nå, men likevel tror jeg. Så et konturplott. Det er ofte litt enklere å tolke. Og dere har nok sett det før. Selv om dere ikke vet det nå, så er det type plott der du plotter inn. Å nei. Ja. Type linjer der langs der forventningsverdien er lik da. Så hvis vi går tilbake. Her så kanskje den ser ut som den går noe sånn, så kanskje det er noe kontur som går noe sånt da på den her, der du har like. Jeg hadde ikke tid til å lage noen sånne plott. Kanskje jeg legger dem til når jeg må jo endre dem her uansett. Så da kanskje jeg får lagt det til. Ofte så kan det være mer illustrativt å se på enn sånne type planfigurer som det der, som er mest morsomt å bare lage og leke seg med, enn at de illustrerer veldig mye. Så, det var også en liten utvidelse av denne enveis sensitivitetsanalyse. Som egentlig er litt av det vi har sett på. For hver eneste node så vil vi få en delvis eller en stykkvis lineær sensitivitetsfunksjon. Det er kanskje ikke så illustrativt å få høre det nå, men vi skal se, selvfølgelig ta et eksempel, så vi får se hvordan du gjør det i praksis. Så, og dem skal vi gjøre sånn her threshold analysis, det er jo det vi gjorde på de forskjellige
forskjellige eksemplene her, der vi fant verdier der to valg er lik, da. Det er jo det som er den type ting. Ja, nå kommer løsningen med en gang. Jeg tror jeg hadde... Jeg tror det er... Jeg er litt usikker hvilken oppgave det var, den her. Ja. Så... Ta bort den. Vi har en... Hvis vi kommer inn her, det er ikke så viktig hva som er foran her, den beslutningsnoda. Og vi har her et valg. Enten å gå opp hit og ta 120 helt sikkert, eller å gå ned hit og ta 420 med en sannsynlighet P, eller 20 med en sannsynlighet 1 minus P. Så hvordan vi, hva slags type problem det er, da, det, jeg vet ikke hva vi skal si. Kanskje det er, ja, si at det er, at du har muligheten til å markedsføre et produkt, da. Og du kan velge å ikke markedsføre det, da, og få 120, eller du kan velge å markedsføre det, og det er en viss sannsynlighet at det flopper helt, og da taper du, da får du ikke så mye, og det er en sannsynlighet at det her får en positiv innvirkning på salget, og da tjener du mer. På 420. Så vi har to valg. Vi kan velge å gå ned her eller gå opp der. Vi kan starte med den ned her først. Vi kan den her sensitivitetsfunksjonen, da. Den blir ganske grei i det tilfellet her. Vi har P sannsynlighet for å få 420, så P ganger 420 pluss 1 minus P ganger 120. Trekker vi sammen det her, da, så blir det jo selvfølgelig ganger 20, ja, 120, det var lenger opp det. Da blir det 400 P pluss 20, som er sensitivitetsfunksjonen for det valget her, opp. Der er den selvfølgelig ikke avhengig av P i hele tatt. Du får en konstant 120. Så det er sensitivitetsfunksjonen med de her forskjellige valgene. Og det vi skal gjøre nå, det er å foreta den type threshold analysis, eller hva kaller det, sånn, over en viss terskelanalyse, da, om vi skal absolutt skal oversette alt til norsk. Så da er det sånn som jeg sa vi skal gjøre. Det er ikke veldig vanskelig. Vi setter de her funksjonene lik hverandre. Så vi forstår jo vi jo at når det er to tall her som ligger på hver sin side av 120, og hvis du har ganget med sannsynligheter, så finnes det en sannsynlighet der det her er likt. Det var jo litt det vi så på når vi holdt på med nytteanalysen også. Så vi sier at 120, det skal være lik P ganger 400 P pluss 20. Det der skal være rimelig enkelt. Så det blir P er lik 1 fjerdedel eller 0,25. Så da kan vi, du tar bort den her, og da kan vi enkelt lage oss en
en funktion som er det som kalles stykkvis linjær. Altså den er linjær på intervall, men den har knekka litt overalt. Altså f av p, som da vil være forventningsverdien av det optimale valget i forskjellige intervaller. Det vil være 120 dersom p er mindre enn en fjerdedel. Dersom mindre enn en fjerdedel. Altså det er mindre enn en fjerdedel sjanse at dette blir en suksess da, hvis du etter du har markedsført det. Og det vil være 400 p pluss 20 for p større eller lik en fjerdedel. Da har vi ja, hvis du ikke tar noe, hvis du mener at det er noe litt sånn meta å snakke om at sannsynlighetene er fordelt etter en sannsynlighetsfordeling, da, men du kan, hvis du mener at, det er, at du ikke vet noe om sannsynligheten for at det er suksess, det kan være fra 0 til 1, helt du har ikke peiling, så vil det være en fjerdedels sannsynlighet, eller tre fjerdedels sannsynlighet at det lønner seg. Men i alle fall så kan du tegne opp en sånn funksjon som det der da, som da er det vi kaller stykkvis linjær. Altså den har en knekken her, her fram til 0,25, så er den lik 120. Og fra 0,25 så er den, får den et stigningstall og går opp til 420, som vi har ved p lik 1. Så det er jo egentlig akkurat det samme vi gjorde, gjorde i stad også. Det vi hadde i stad, da, da var det jo si at, ok, hva var det der? Det var si 120 her da. Og så 0,25. Det er den vi har nå. Det vi hadde i stad var at vi tegnet opp to funksjoner og sånt, og så den der, og så så vi på den funksjonen på den måten her. Med den her så kan vi, så bare tar vi maksimum av det hver de her funksjonene, så vi bare tar bort den, så kommer man fram til den her den beslutnings, ja, som man skal kalle det, optimal beslutning for å gjennomføre den her, ja, om det var en markedsundersøkelse, eller hva, ja, så er det markedsundersøkelse. Jeg sa om at det var markedsføring, men det er jo ikke så viktig hva det faktisk er. Ja, der har vi den funksjonen, og står det større eller lik 1. Det skal jeg også notere meg at det skal jeg rette på før den kommer på fronter, så man ikke, det skal selvfølgelig være større eller lik 0,25. Det var egentlig det vi skulle ha om sensitivitetsanalyse, bare litt sånn kjapt og overfladisk. Det er ikke som dere har sett. Selvfølgelig når man begynner å se på toveisanalyse, to parametre som varierer samtidig, så blir det plutselig veldig mye mer komplekst. Du må begynne med plan og den type ting. Og som vi sa, det er ikke noe vits å begynne å se på noen høyere dimensjoner. Det blir bare rot og kaos. Men i alle fall, sånn, den type enveisanalyse er rimelig rett frem. Det er samme måte
framgangsmåte hver gang. Finn den her sensitivitetsfunksjonen. Om du setter den opp på den måten her, der vi har den type stykkvis lineære, eller om man lager en for hvert mulig valg, det jo litt opp til en selv hva man foretrekker, egentlig. Men i alle fall, når man snakker om variasjon i en variabel, så er det stort sett det samme hver eneste gang. Det er ikke veldig komplisert, vil jeg si. Det er enten hovedsakelig varier på de her sannsynlighetene og så videre. Vi så jo litt hvordan det var når vi hadde forskjellige utfall som vi, da kan vi jo legge til. Utfall er litt verre hvis de er utfallene kontinuerlig, men det skal vi egentlig, det er litt det vi skal komme tilbake i neste del av kurset som starter på mandag. Så, siste time for dem som, de fleste, alle her var vel her hvis jeg ikke tar helt feil. Så vi litt på verdien av informasjon. Vi så på hva et selskap var villig til å betale for informasjon i en beslutningstilsetting. Og selvfølgelig, når du skal stå overfor et valg, så høres det jo fornuftig ut å hente inn mer informasjon for å støtte opp og redusere usikkerheten når det kommer til det valget du skal gjøre. Ikke sant? Det var du som hadde kjøpt en ny bil, ikke sant? Vet ikke det? Så kanskje du gjorde sikkert litt undersøkelse og sånn før du får ikke bruktbilhandelen og skal ha den bilen. Du går ut, ikke sant? Du bruker tid da, på å undersøke, som vil da være en kostnad egentlig. Men du reduserer og får deg en fin bil da, som du er mest sannsynlig godt fornøyd med. Og du bruker da tid til å skaffe deg informasjon. Og det vil jo være den kostnaden du bruker da, på den informasjonen. I en sånn setting så vil det jo være litt annerledes hvordan du kan være forskjellig hvordan du skaffer deg informasjon. Du kan selvfølgelig ansette eller konsultere en ekspert på området, leie inn konsulenter og så videre. Du kan gjennomføre, sånn som vi så på sist, en markedsundersøkelse om produktet. Og du kan analysere statistisk eller økonometrisk da, de her markedsdata, det spørs jo litt hvor relevant det er i forhold til det beslutningsproblemet du skal løse. Du kan lese deg opp da, selvfølgelig. Det er jo også det er uendelig så å si mulighet til å skaffe seg informasjon. Men i alle fall, sånn, man kan jo anta for at mer informasjon, det reduserer usikkerheten, i alle fall til en viss grad. Du blir jo aldri, selv om du, uansett hvor mange konsulenter du leier inn, så blir jo aldri ting helt sikkert. Men du kan jo tro i hvert fall at du er mer sikker i en beslutning etter den type analyser. Ja, det var den her. Oi, det var feil oppgave. Så, var det? Ja, nei, det var ikke. Nå har jeg blandet litt her, men vi sier at det fortsatt var den markedsføringen de hadde valg om, den vi så på i stad. De kunne velge å ikke gjennomføre det, og de kunne velge
å gjennomføre det som ga det en viss sannsynlighet for et eller annet. Vi trenger ikke å ta med oss tallene den gangen her. Det er ikke så viktig. Videre så kan vi si at før de skal gjennomta det valget om de skal, skal markedsføre, så kan de ta et valg om de skal tror jeg har blandet litt den oppgaven her, men i hvert fall at de skal, om de skal, det ble litt terminologi som var litt overlappende, men i hvert fall gjennomføre en markedsundersøkelse eller ikke for å se om det er noe vits. Vits i det. Så jeg tror jeg skal lage et bedre eksempel som vi kan ta i starten av neste time, bare sånn kjapt, så vi kan få deg helt sikker på at vi vi får det som det skal være. Og da vil man da skal gå igjen sitte med det opprinnelige problemet her da. Nei, hva var det her? Sånn selvfølgelig. Det var to alternativer der, og så var det ett alternativ der. Så det kan jo være at ved å gjennomføre en markedsundersøkelse, at du lærer litt om markedet, og som vi og du som har vært uenig om litt når informasjonen kom inn i bildet og sånn. Og det er jo kun ting man må ta. Det er snakk om forventninger hele veien. Og det er ingenting som er sikkert. Men i alle fall det er den type ting som det handler om. Vi skal se om vi finner et eksempel til dere, et godt eksempel i neste time. Så vi kan ta i starten da. Det her, jeg trodde det var bra, men når jeg ser på det nå, så er det helt elendig. Så jeg tror vi hopper over det. Men tankegangen er riktig. Så vi kan generelt sett da, så har vi ved å skaffe den her eller innføre denne muligheten til å hente inn informasjon, så har vi et valg mellom det opprinnelige problemet, OP, som er det valgproblemet vi så på opprinnelig, det uten informasjon. Og vi kan velge å hente inn informasjon, og kanskje det er faktisk to nye problem som dukker opp her. Det kan være flere også. Som er da problem med mer informasjon. Skal prøve å komme på et godt eksempel som sagt til neste time. Men som vi på hovedpoenget er med det her, det er liksom det vi kaller forventet verdi av informasjon. Hva forventer du å, eller hva er, hvis vi tar en generell analyse på det her, vi antar at informasjon er gratis. Og det har vi jo allerede regnet ut, vi vet jo forventningsverdien fra det opprinnelige beslutningsproblemet. Så kan vi regne ut forventningen av det her problemet når vi har hentet inn gratis informasjon. Og som vi så sånn kjapt i forrige time, så er jo differansen på dem her det du er i bunn og grunn villig til å betale for
for informasjon. Og det er det som kalles forventa verdi av informasjon. Som sagt, det er alltid snakk om forventninger her. Det er ingenting, selv om du henter inn mer informasjon. Kanskje estimatene dine blir mer sikre og den type ting. Men igjen, det er fortsatt usikkerhet i det her. Altså. Det er fortsatt sannsynligheter det er snakk om. Og det er, som i det vi snakket om sist, vi hadde det opprinnelige problemet, så hadde vi en eller annen sannsynlighet for X, en eller annen tilstand. Med informasjon så har vi en eller annen sannsynlighet for samme tilstand gitt denne informasjonen. Så som sagt, første time på mandag så bruker vi 10 minutter på et eksempel, og så begynner vi på den her. Yes. Da tror jeg vi avslutter her for i dag, hvis det ikke er noe spørsmål før vi er ferdige. Yes. Takk for i dag.